Ok, da vi I gang med fortsettelsen av historien. Vi holder på med notat 2. Konfidensintervall. Så det vi jobbet med sist var å estimere et gjennomsnitt eller en forventningsverdi I en populasjon. Så vi bare tar repeterer kort hva vi kom fram til sist. Det bildet vi tegner ofte en sånn, det vi kaller for, ja, vi kaller det en populasjon. Det litt sånn tørt fagjargong. Det da en stor gruppe med store N-objekter. Og så vi interessert I parametre I den populasjonen, og det da forventet verdi. Og ja, I utgangspunktet også en ukjent standardavvik I populasjonen her. Sånn. Jeg kan komme litt tilbake og forklare litt mer hvordan dette her henger sammen. Men ideen da at vi, her det alt for mange objekter til å gå gjennom hele her og så beregne forventningsverdi. Så vi baserer oss på et relativt lite utvalg av objekter fra populasjonen. Og så bruker vi x-strek, altså gjennomsnittet I utvalget, til å estimere parameteren my. Og generelt så vil da x-strek, vi kan si at x-strek har avvik I forhold til my. Fordi vi tar et lite utvalg fra en stor populasjon, så klarer vi aldri helt eksakt å treffe my når vi estimerer. Så vi har noen slags avvik, og I statistikk så vi veldig interessert I å prøve å tallfeste de avvikene. Hvor mye det egentlig vi bommer når vi estimerer her sånn. Så det vi så sist var den smarte måten å gjøre dette på og tenke på. Det at vi tenker på det å ta et utvalg fra en populasjon og beregne gjennomsnitt og for så vidt standardavvik også. Vi ser på det som et tilfeldig eksperiment. Dermed så blir x-strek en slags tilfeldig variabel. Og vi kan begynne å snakke om fordelingen til x-strek. Dette en litt komplisert idé, men ja, vi kaller det kanskje en stokastisk variabel. Vi kan også si at S blir stokastisk variabel, fordi vi tenker oss dette som et tilfeldig eksperiment å ta ut N fra en stor populasjon og så se på disse her. Og så var det noen spesielle teoretiske resultater om sannsynlighetsfordelingen her, som gjorde at vi kunne beregne et konfidensintervall. Og det viktigste resultatet, det var dette her sånn. Hvis N var større lik 30, vi ser altså på et ikke alt for lite utvalg. Da kan vi si at om jeg nå ser på x-strek minus my delt på s over roten av n, jeg kaller det der for z. Ja, så blir dette en standard normal variabel. Og det ser jo helt mystisk ut I utgangspunktet, men dere husker kanskje fra sist. Hvis ikke, se videoen, som jeg håper ligger der ute. Dette her betyr for eksempel at den verdien der sånn, den må ligge mellom pluss 1,96 og minus 1,96. Med sannsynlighet.
0,95. Det rett og slett bare fordi vi ser på en standard normalfordeling. Og så spør jeg, ok, hvor kutter jeg av 0,95 i midten her? Jo, det disse mystiske grensene der sånn. Så den kaller vi for Z 0,025. 1,96, fordi den kutter av 0,025 sannsynlighet her oppe. Så dette her kommer bare av det resultatet som sier at det dyret her standard normalfordelt. Og så det lille trinnet til, litt regning her sånn. Så får du at, ja, det står kanskje der, ja. Jeg kan godt skrive det. Her den ukjente my-parameteren midt inne her sånn. Men hvis vi regner litt på dette her sånn, så får vi at x-strek minus 1,96 ganger s over roten av n må være mindre lik my, og my samtidig mindre eller lik x-strek pluss 1,96 ganger s over roten av n med samme sannsynlighet. Og dermed utledet vi formel for et 95% konfidensintervall for my. Så det var vel omtrent så langt vi kom sist. Og det første vi skal gjøre også gå litt videre. Nå, selvfølgelig det ikke alltid at vi vil ha akkurat 95% konfidensintervall. Noen ganger vil vi ha ja, dette eksempelet med laks og greier, det var det siste vi så på forrige uke, tror jeg. Men ja, vi kan rett og slett ta det ganske kjapt her, tror jeg, for hvis vi ikke vil ha 95% konfidensintervall, så vil vi kanskje ha 99 eller 90 eller noe sånt nå. Så vi gjør det, og så generaliserer litt grann. Vi sier at alfa en liten sannsynlighet. Det var ikke et spørsmål, nei. Bare en avslappende måte å sitte på. Så alfa et, for eksempel, ja, 0,01, 0,05 eller 0,10. Det kan i sjeldne tilfelle være noe andre tall også, men noe smått sånn her. Da har vi allerede definert sånne, hva vi kaller for, ja, hva kalte vi dem, prosentiler eller noe sånt. Så vi sier generelt for et eller annet tall A her sånn, hvis dette en standard normal eller fordeling, A en liten sannsynlighet, så sier vi at Z A det bestemte tallet som kutter av den sannsynligheten her oppe. Så derfor den 1,96 for eksempel Z 0,025, for den kutter av 0,025 da. Så for 95% så ønsket vi å skjære av på en måte 0,95 i midten her sånn. Hvis vi skal være til 99%, så vil vi skjære av 0,99 inni her, og det da det samme som 1 minus alfa. Så målet nå å finne et intervall her som legger igjen 1 minus alfa der sånn, og så kutter symmetrisk, så da må vi ha alfa halve her, og alfa halve der. Og da ser du at det kuttpunktet der sånn, det blir sett også med indeks alfa halve. Så dette her ikke så veldig magisk egentlig. Vi kan bare gjøre sånn kanskje.
Altså, gjør det sånn. Ja, så det betyr at sett alfa holde kutter altså A sannsynlig et alfa holde oppe her. Og da blir det minus sett alfa holde der nede. Så hvis vi nå tar en hvilken som helst standard normal variabel sett, så må det være sånn at sett ligger mellom disse minus og pluss sett alfa holde med sannsynlighet 1 minus alfa. Okay. Og husk at 1 minus alfa er for eksempel 0,99 hvis alfa er 0,01, den er 0,95 hvis alfa er 0,05, og den er 0,90 hvis alfa er 0,10. Så det er bare helt sånn teknisk at vi gjør det på denne måten her sånn, men det er for å få det til å gå opp på et eller annet vis. Så generelt så gjelder denne her, og så tar du det uttrykket der sånn. Husk på at vi startet det 95% intervallet med å sette minus 1,96 og pluss 1,96 her. Og så var det bare å regne igjennom, og så få 95% konfidensintervall. Hvis du gjør akkurat den samme regningen inni her, så beholder du selvfølgelig sannsynligheten 1 minus alfa. Men du får da my mellom x-strek minus, og så blir det sett alfa alle s over roten av 1. Og x-strek pluss sett alfa alle s over roten av 1. Så vi kan... Ja, det er kanskje ikke så mye vits å skrive opp det på tavla, det står nå i notatene her. Dette med grenser her ute blir det generelle som vi kaller for 1 minus alfa ganger 100% konfidensintervall. Nå pleier vi ikke å si 1 minus alfa ganger 100%, vi pleier å si først at vi setter... Ja, jeg vil ha et 99% konfidensintervall. Da må jeg velge alfa lik 0,01. Da må jeg velge sett alfa halve lik sett 0,005. Og dette er, må jeg være litt forsiktig, dette er vel 2,58. La oss sjekke at det stemmer bare. Vi kan enten bruke da Excel. Hvis jeg finner den her noen sted. Det gjør jeg ikke. All programs. Ja, den ligger på desktop her sånn. Så hvis vi skriver nå 0,00, så var det kanskje komma her, 0,005. Så skriver vi her, det må bli da 0,005 der. Jeg skal ha tak i den her. Da må jeg si at det står, skal vi se nå, jeg må egentlig ta 1 minus 0,005 inni her, det blir 0,995, og så bruker jeg en sånn jeg må bruke den der norms inv-funksjonen i Excel her da, tror jeg. Her må jeg prøve meg fram litt, nå ikke alltid jeg husker alt dette her selv faktisk. Det skal være den der. Og så 1 minus den her oppe da. Håper det blir riktig. Ja. Det var det jeg gjettet på 2,58. Kan også sjekke den tabellen i boka at det stemmer. Så
Så det sjelden vi snakker om 1 minus alfa ganger 100% konfidensintervall. Vi starter å si jeg skal ha et 99% intervall. Ok, da må alfa være 1 minus 0,99, og så tar vi det derfra. Ok. Ja, der står det jo, så det har sluppet å slite meg gjennom all den regningen, men det greit. Repetert der. Så et 99% konfidensintervall, da må feilmarginene våre være 2,58 ganger S delt på roten av N. Så vi tar altså x-strek pluss minus dette der, da får vi et 99% konfidensintervall. Så vi kan kanskje merke oss at jo høyere prosent vi vil ha på dette intervallet, jo større blir den faktoren der sånn. Så hvis vi vil være veldig sikre på noe, for eksempel 99%, så må vi ha en større feilmargin i det vi påstod. Ok. Så det vi kan merke oss, det at vi fortsatt i tilfellet hvor vi må forutsette at utvalget ikke alt for lite. Vi skal se etterpå hvordan vi kan fikse det når n spesielt liten. Men så lenge det relativt store utvalg, så kan vi bruke disse her tallene som kommer fra normalfordelingen, altså disse z-alfa-tallene, z-alfa-tallene. Før det så skal vi se på et litt annet tema. Vi skal se på en annen veldig viktig eller vanlig parameter i populasjoner. Vi kan kanskje hvis dere lager notater så det litt dårlig gjort å tegne på en eksisterende figur, så la oss lage en ny. Det blir egentlig samme her da. Vi skal se på konfidensintervall for det vi kaller en andel i en populasjon. Eller en trop, hva heter det? På engelsk proportion, vi kaller det en andel. Så i stedet for å estimere et gjennomsnitt i en populasjon, så ser vi på en stor gruppe her sånn. Og så sier vi at okay, her finnes det en viss andel som har en bestemt egenskap. For eksempel hvis populasjonen alle norske kvinner over 18 år, hvor mange av de røyker faktisk. Og det ikke alltid at vi kan sjekke hele befolkningen. Men bare se på et utvalg. Så hvis vi ser på en tilfeldig valgte kvinner her sånn, da det bare en fornuftig måte å estimere denne P-en her på. Det å se på vi kaller for NR kanskje, en antall røykere i dette lille utvalget. Så hvis det 400 her sånn, og NR 100, så naturlig estimat på P, det må jo bli NR delt på N, altså 0,25. Så generelt P hat lik. Ja, vi kan skrive det med ord, andel i utvalget. Og med symboler så blir det da NR
delt på 1. Så bare vi vet hvor stort utvalget og hvor mange som var av den spesielle karakteristikken her, sånn, så klarer vi å finne det estimatet. Og vi kaller det for p-hat. Det den vanlige måten å beskrive estimater i statistikk på. Du har en parameter som heter for eksempel p. Og utvalgsestimatet kaller vi for bare med en hatt over samme symbolet. Ok. Og så det litt samme tankegangen som ligger bak. Nå skal vi finne, ok, så denne p-hat estimerer p. Men naturligvis med avvik igjen. Så dette her gjelder alltid når du estimerer, så vi får et avvik. Og spørsmålet igjen blir å finne hvor store disse avvikene. Så hvis vi skal være 99% sikre, hvor store avvik må vi da regne med i dette estimatet? Og det avhenger da selvfølgelig av utvalgsstørrelsen blant annet. Jo større utvalg, jo bedre presisjon bør vi få i estimatet. Men det jo ikke mulig å gjette seg til disse feilmarginene sånn uten videre. Vi trenger litt grann teori. Så det kommer et lite sånn resultat. Ja, det går ganske fort her sånn, men det resultatet sier at hvis NP-hat ganger 1 minus NP-hat for eksempel ja, dette en litt sånn her tommelfingerregel da, men vi sier at vi skal ha et utvalg som såpass stort at for eksempel NP-hat ganger 1 minus P-hat 10, større enn 10, større enn lik 10 kanskje. Så kan vi regne at denne p-hat, andelen her, som en stokastisk variabel, er normalfordelt. Så det igjen samme tankegang. Hvis du tenker på det som et eksperiment, vi tar 400 kvinner og ser hvor mange av de som røyker, får ut p-hat lik 0,23. Neste gang du gjør samme eksperiment, ta et nytt utvalg på 400 kvinner, så kanskje du får p-hat lik 0,25. Og så vil det variere fra utvalg til utvalg. Men det finnes en sannsynlighetsfordeling for dette sånn, og det den som kommer til å gi oss feilmarginen igjen. Så starten på det å si at p-hat normalfordelt. Videre så ser vi at forventet verdi lik parametern i populasjonen. Så hvis jeg gjør dette en masse ganger, så kommer jeg statistisk sett ut over lang tid med riktig svar. Og standardavviket til p-hat, det teoretisk dette her sånn. Ja, hvis den lik der, så blir den riktig. Ok, men da husker dere det som vi kaller for standardiseringen. Hvis vi tar en normal fordelt variabel, trekker fra forventet verdi og deler på standardavviket, så skal vi få noe som standard normalfordelt. Så hvis jeg nå skriver Z her sånn, og så tar jeg p-hat som normalfordelt, trekker fra p som forventet verdi, deler på standardavviket, så skulle dette bli fordelt standard normal.
Men så det der minner veldig mye om det vi hadde for når vi estimerte my. Vi hadde en annen uttrykk som involverte x-strek, my og så et standardavvik her. Og så sa vi at det var standard normalfordelt. Og så regnet vi oss ut fra det fram til feilmarginen. Vi kan gjøre akkurat det samme her, basert på dette litt mystiske resultatet. Vi skal bare gjøre en liten modifikasjon. Det som står her nå er litt dumt, fordi at nevneren her sånn, den inneholder p, som den ukjente parameteren. Så hvis jeg regner på det direkte nå, så kommer jeg til å få en feilmargin som et uttrykk som inneholder p. Og det går ikke bra, for jeg kjenner jo ikke p. Det nettopp den jeg vil estimere. Men det viser seg å funke om jeg nå erstatter her med p-hat. Så vidt det plass til en hat inni her, men det går. Så lenge utvalget ikke alt for lite igjen, så kan vi ta dette litt merkelige dyret her sånn, og så si at det blir standard normalfordel. Ok. Men hvis vi nå ser på 95% konfidens for eksempel, så vet vi at Z alltid må være mellom disse to grensene, pluss minus 1,96, med sannsynlighet 0,95. Så det vi sier da er minus 1,96, mindre eller lik p-hat minus p delt på kvadratroten av p-hat ganger 1 minus p-hat delt på n. Sånn. Dette må gjelde med sannsynlighet 0,95. Rett og slett fordi den saken der standard normal. Så det ikke sikkert det så lett å forstå hvorfor dette sant, men hvis du aksepterer det, så må dette være sant. Og derfra så det lett å regne seg til at okay, det jeg har lyst til å lage et intervall hvor den ukjente parameteren p klemt inne mellom to grenser. Og det bare å regne sånn, jeg kan gange opp med denne kvadratroten, trekke fra p-hat på begge sider og styre litt sånn. Og så får jeg nå at om jeg tar p-hat minus 1,96 ganger den kvadratroten. Jeg orker ikke å skrive alt som inni der, men det det som står der. Det må være mindre lik p, og så må det igjen være mindre enn lik p-hat pluss 1,96 ganger den stygge kvadratroten. Så da kommer vi til det som står her. For 95% så tar du 1,96 ganger kvadratroten som feilmargin. Og så ser dere vel sikkert da med en gang, hvis jeg vil generalisere til 99% eller 90% eller noe sånt, så det bare å skifte den faktoren her sånn. Og det skjer da ved at vi må ta ja, på samme måte som før egentlig. Det kanskje best å si det sånn. Så konfidensintervallet generelt, p-hat pluss minus z-alfa-halve, og så den kvadratroten her. Så det ikke noe hokus pokus å få til dette her sånn. Bare pass på at du ikke har for små utvalg. Da blir det ikke riktig. Dette her litt grann sånn, det spørs liksom hvor presis du vil ha disse tilnærmingene. Jeg har sett også i noen bøker at man sier at det nok at dette større enn lik 5 da. Så vi kan kanskje gjekke oss ned til det hvis det kniper her. Skal vi se. Så da har vi mulighet til å gå løs på et av de eksemplene som jeg tok opp i aller første notatet.
som var på en måte noen ting vi kunne svare på ved hjelp av ting fra statistikk 2. Så et av de dette her. Ja, jeg kan kanskje ta det på. Nei, vi må tegne litt grann. Så dette her veldig typisk hvordan vi kan bruke statistikk. Så har du 500 nordmenn. Her jo populasjonen, det da alle nordmenn. Eller la oss si alle stemmeberettigede nordmenn eller noe sånt. Og så har vi et utvalg som av størrelse 500. Og så det 318 av disse her. Så dette lille n lik 500. Nr er 318. Sier nei til oljeboring ved Lofoten. Så dette et spørsmål som stilt til et utvalg. Da. Så tenker man seg at svaret som de gir på en måte representativt på en måte for hele og hele befolkningen ville svare noe. Ja. Så selve oppslutningen om eller mot, kan vi si, oljeboring i Lofoten vil bli ukjent, men vi har estimatet på den som 318 av 500. Så det andelen i utvalget. Og dette finner vi raskt 0,636, det vil si 63,6%. Og så vil da forskjellige politiske aktører de vil ta det resultatet, og så sier de som mot oljeboring vil da si at dette tyder helt sikkert på at mer enn 50% av nordmenn mot oljeleting ved Lofoten. Så det ser at folket støtter vårt syn her. Så A. Kan vi slå fast at 50% av nordmenn mot? Og et annet litt mer radikalt, enda mer motstanderparti eller noe sånt, vil kanskje ta, ok, det 63,6%. Det mer enn 60%. Så de vil påstå at mer enn 60% av nordmenn mot. Ja, så mer enn. Kan vi se der også. Og så spørsmålet, dette jo et utvalg fra en hel befolkning, så det eneste vi har jo dette estimatet. Og estimatet i seg selv jo større enn både 50% og 60%. Men hva med P selv? Her uttaler vi oss om parametrene i hele befolkningen. Så dette her må vi sjekke litt. Vi sier at okay, jeg skal regne ut et 99% konfidensintervall for P. KI betyr konfidensintervall. Ja, da kjenner vi reglene her sånn. Vi kan godt sjekke fort at N er 500, så 500. Vi skulle sjekke N p-hatt ganger 1 minus p-hatt, at det var i hvert fall større enn 5. Det blir 500 ganger 0,63 cirka, ganger 1 minus 0,63, og det ser vi umiddelbart at det der må være mye, mye større enn 5. Så utvalget helt klart stort nok for å gjøre beregningen sånn som vi vil. Ja, så vi har da N her, P-hatt,
sett alfa holde når vi skal ha 99%, så tar vi alfa lik 0,99. Så da blir sett alfa holde som inngår der, det blir også sett 0,025, sånn. Nei, tull og tøys. Det blir 0,005. Ja, nå tuller jeg litt fælt her. Alfa blir selvfølgelig ikke 0,99, men 0,1. Sånn. 1 minus alfa blir 0,99. Og dette er akkurat den som vi sjekket opp på Excel der, så dette blir 2,58. Og så bare setter du inn i den formelen med kvadratrøtter og ting der, og regner ut, så får du grenser 0,58 og 0,691. Så det min nedre og øvre anslag på parameteren P basert på dette utvalget. Hvis jeg vil være 99% sikker på det jeg sier. Okay, så her 0. Her 0,5. Der 0,6. Og da blir 1,0 der cirka. Og hvor kommer intervallet mitt her? Jo, det kommer fra 0,58 der. Altså, estimatet mitt ligger jo her et eller annet sted på 0,63. Og så tar jeg feilmargin minus og feilmargin pluss, så kommer jeg her. Og tolkningen da intuitivt er at, ok, dette er et konfidensintervall for P. Med 99% konfidensnivå. Tolkningen min blir selvfølgelig da at den virkelige parameterverdien, den ukjent, men den da trolig i dette intervallet et eller annet sted. Så sannsynligvis større enn 0,58. Og derfor helt klart nesten sikkert større enn 0,50. Så jeg tør å si ja til at faktisk mer enn 50% av populasjonen mot forslaget basert på dette utvalget. Men hva med 60%? Ja, da blir det litt annerledes, for da ser du at verdien 0,6, den ligger jo, om den ikke midt i dette intervallet, den ligger i hvert fall godt inne i intervallet her, sånn. Så det er ingen umulighet gitt dette intervallet er sånn, at P faktisk er 0,60. Vi skriver veldig sånn uformelt. P 0,60 er helt klart mulig ut fra utvalget. Mens P lik 0,50 er nesten umulig ut fra utvalget. Så her ser dere en effekt som vi kaller for signifikans. Hvis vi vil påstå at P er større enn 0,50 eller 50%, så gir utvalget signifikant bevis på det. Det kalles for statistisk signifikant bevis. Det er mer enn 99% sikkert på en måte at P er større enn 0,50. Men ser vi på 60%? Ja, ok, utvalget gir litt grann mer enn det. Men det kan like gjerne kanskje være tilfeldig ut fra utvalgets sammensetning. Så vi tør ikke å slå fast dette her basert på det utvalget. Ja.
Så der forklarer vi hvorfor det kom et ja på den og et nei på den I første notat. Var det forståelig hvordan vi bruker intervallet her nå til å argumentere I forhold til at den verdien ikke var med blant de plausible verdiene for P? Mens 0,60 I intervallet, så det ingenting som utelukker at P kan være 0,60. Vi har ikke noe bevis for at P 0,60, langt ifra, og det klarer vi aldri å få heller, men vi har I hvert fall ikke klart å motbevise det med utvalget. Så sånne ting som dette I hjertet av statistikk, og ikke bare syns at dette større enn 0,60, men faktisk se om det et holdbart bevis når det gjelder den ukjente parametren her. Ja. Dette egentlig et passende sted å ta pause på. Det vi skal gjøre I neste time, først og fremst, eller først å se når vi estimerte my her sånn, så hadde vi en sånn begrensning som sa at n måtte være større enn 30 for at vi kunne bruke normalfordelingen og få disse sett alfa halve ting. Så vi må ta på oss litt grann bryderi med å se hva, okay, hva kan vi gjøre hvis nå n mindre enn 30. Og det andre vi skal gjøre å starte forsiktig og snakke om det som heter hypotesetesting. Som ja, I problemstilling så ligner det veldig på det vi egentlig gjorde her med om vi kunne motbevise den påstanden her. Eller den. Så da trenger vi 15 minutter der slik.